Jeg sier jo egentlig kronisk nei til alle TV-forespørsler, fordi det kommer alltid om ting jeg ikke kan. Jeg synes ikke man skal gjøre ting på TV som man ikke kan. Jeg liker å se på sportsprogrammer og matprogrammer og fange det på fortet, men jeg trenger ikke nødvendigvis å være med på det. Det her derimot, det er noe jeg virkelig brenner for, å finne talent, finne en melodi, og så gjøre noe eget ut av det. Det er det beste jeg vet. Så det er veldig kult å få dele min kunnskap med folket, da.